Etter å ha lokket til seg 100 000 besøkere i Danmark, ankret denne kopien av Noas ark til havn i Arendal fredag. Den 70 meter lange båten er et flytende museum som forteller bibelhistorien fra Adam og Eva til Jesus fra Nazaret. Arken bruker tre figurer av kjente bibelpersoner og historier. Med glimt av humor og dramatikk illustreres fortellingene via en oppmerket rute man følger. Ideen bak skipet kommer fra kunstneren Aud Peters. Han ønsker å bringe bibelhistorien tilbake til et Europa som har blitt sekulært. Hvorfor Peter velger Norge er fordi det regner så mye her. Norge er et land med mye regn, så det er logisk at vi er her. Det er en ark. De første sommerbrune nordmennene som besøkte arken lørdag likte det de så. Jo, det var greit. Det var det. Mye å se på. Hvis du leste alt, så var det sikkert enda greiere, men det gjorde ikke mye. Han syntes det var veldig gøy med fiska inne i båten. Det var kjempegøy. Ja, inni der. Nei, den var veldig fin. Og veldig mye interessant inni der, og flotte figurer, og ja, interessant, rett og slett. Ja, det var veldig gøy med noe nytt, og at den kommer til Arendal som første by i Norge, det var jo veldig spesielt da, for oss som bor her. Ja, jeg synes det var fantastisk å se på, ja. Det var det. Det er en stor opplevelse, det, å se det. Det var nesten alt, var spesielt, vet du. Nesten allting. Men ikke alle kom inn de store tredørene til arken. Noen syns rett og slett det ble for dyrt. Jeg syns det var veldig, veldig dyrt for oss å komme inn. Altså 50 euro. Så er vi to voksne og et barn. Og da er jeg litt redd for at det her arken strander økonomisk før den strander på et fjær. I løpet av høsten skal det flytende museet besøke Kristiansand, Stavanger og Bergen, før det avslutter sin sommerturné i Oslo til neste år.